President, la meg få begynne å takke komiteen for en grei og konstruktiv behandling. Og det har faktisk også vært en bevegelse i saken gjennom behandlingen, så det synes jeg var positivt. For skattyters rettssikkerhet er et omfattende og komplisert tema. Det å bekjempe skatteunndragelser, det er viktig, men skattyters rettssikkerhet må ikke drukne i den debatten. Det er viktig at man opprettholder systemets legitimitet, og at rettferdighet får en plass, og at skattyter føler seg rettferdig behandlet. Det er helt sentralt for å opprettholde den skattemoralen vi har i Norge. For komiteens behandling foregikk med et bakteppe med mange medieoppslag og avisoppslag. Titler som «Skattegjeld slettet etter 15 år, men livet ødelagt», «Ligningstabbe ga restskattemareritt» og Riksrevisjonens i og for seg ganske kritiske rapport til en del lokale variasjoner og forskjellsbehandling i skatteetaten var et bakteppe. Så noe av dette må tas i forvaltningen, mens andre ting må tas gjennom lover og regelverk. Når vi så finansministerens brev til komiteen, så ga ikke det mye håp. Der var det ikke mye tegn til at man så behov for endringer. Men så gjennomførte jo komiteen en høring med et ganske bredt sammensatt utvalg, og signalet fra i hvert fall alle de eksterne i det utvalget var ganske entydig på at fokus bør rettes mot skattyters rettssikkerhet, president. Så sett på den bakgrunn så skjedde det en utvikling hos flertallet, og de har bedt regjeringen komme tilbake til Stortinget på egnet måte. Det regner jeg med at de kommer til å redegjøre for selv, og jeg regner også med at Frp kommer til å redegjøre for sine forslag. Så heretter, president, vil jeg redegjøre litt for Høyres syn i innstillingen. Som sagt, rettssikkerhet og skatteunndragelse er komplisert og en sammensatt problemstilling. Derfor har vi valgt å ikke støtte enkeltforslag annet enn det første forslaget. Flere av forslagene er gode, men vi mener at hele problematikken må ses i et helhetlig perspektiv. Derfor ønsker vi en sak til Stortinget, og ikke en stykkevis og delt behandling. Og jeg fremmer derfor det forslag som Høyre er med på, president. Vi har jo et bakteppe her. Vi hadde et skatteunndragelsesutvalg, og enkelte forslag fra det skatteunndragelsesutvalget ble behandlet i statsbudsjettet for 2010. Jeg synes på mange måter at det utvalget oser litt av mistillit til skattyter, og at man ser skatteunndragelser i enhver skattyter. Og det er ikke temaet betjent av. Derfor har vi både hatt en interpellasjon for et drøyt år siden rundt temaet skattyters rettssikkerhet, og vi har hatt, som sagt, en ganske omfattende debatt i media. For det vi alle bør sette pris på er at vi har en veldig høy skattemoral i Norge. Vi har en høy vilje til å finansiere fellesgodene. Men som sagt, det krever legitimitet og rettferdighet i behandlingen. Derfor er dette en viktig debatt. For det, president, det å hensynta skattyters rettssikkerhet behøver ikke være hverken dyrt eller veldig komplisert. Det dreier seg om slike ting som uavhengig klageinstans, lik representasjon i behandlingsprosessen og en gjennomgang av lover og regler, slik at skattyter føler at han får en fair behandling og ikke er underlegen i hele prosessen. All rettssikkerhet bremser selvfølgelig noe. Det er noe vi er vant til å ta hensyn til, men det er en pris vi også i alle andre sammenhenger ellers betaler for å sikre nettopp rettssikkerheten. Norge er et godt land å bo i. Vi har en levestandard resten av verden kan misunne oss, og viljen til å finansiere denne er høy. Slik skal vi jobbe for å fortsette å ha det. Legitimiteten til systemet må ha fokus. Rettferd og rettssikkerhet er viktige elementer. Høyre vil ha et utvalg i gang snarest, og med mandat til å sluttføre sitt arbeid innen 1.1.2012. Regjeringspartiene har ikke satt noen frist,
Men vi håper det ikke tar år og dag før det kommer. Takk.